Det som gjør at jeg trives så godt hos SalMar Settefisk, det er den varierte arbeidsdagen. Det er ingen dag som er lik. Og spesielt for meg som er lærling, så får jeg jo vært innom alt vi holder på med. Jeg får vært på alle forskjellige vekstavdelingen til fisken, fulgt ulike stadier, noe jeg synes er veldig viktig å se på. Man får prøvd seg på laboratoriet, på teknisk avdeling og også på prosessanlegget. Kjemi, prosess og laboratoriefag er noe jeg kan anbefale på det sterkeste. Fordi hos oss så har du store muligheter for å ta del i arbeidet som gjøres. Det er rom for å komme med forslag, og du føler at du blir hørt. Og det at man får gjort så mye forskjellig, det synes jeg er det viktigste for å trives i lengden på en arbeidsplass.